normalt SS Diamond. 40 pund. Hvor langt unna er det? 6, 7 meter, 8 meter. Jeg tror det 9 meter fra hjørnet her. Vi står litt nærmere så mange skal filme. Klar? Centimeter unna. Nei! Det ødela jeg gjerdet. Det var dumt. 4 centimeter unna. Sett vi må det bra, Dommer. Skal vi se? Ikke slå. Ikke slå, skal vi se. Bare slipp. Da, skal vi se. Der sikta jeg. Det sånn, nesten treff. Den var litt for langt unna. Men denne her, den var alt for langt unna. Delte jeg armen i to. Uff da. Det var dumt. Ja, men det står litt skjevt her, så det må repareres. Jeg tror 2010, torsdag, 15. april. Nei. Det lørdag. Nei. Lørdag? Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Det lørdag. Nei, det torsdag. Det lørdag.